Jeg snakker ikke. Hun har fått sin sak fullt ivaretatt. Hun har fått vedtak og har en klageadgang. Og det må vi ha full respekt for at administrasjon og de faglige som er kompetentere, leger og helsepersonell, må få behandle saken uten at stortingspolitikere skal legge seg bort i saken. Men da mener du altså at fylkeslegen og legen til Kristi og sykehuset ikke altså har god nok dokumentasjon? For det er det du sier, at du har fått til helsehjelp, du sier at det er de faglige begrunnelsene. Men da mener du altså at fylkeslegen i Finnmark ikke... Jeg sier at denne regjeringen har redusert... Ok, det vi spurte om nå. Denne regjeringen har redusert kjønnsmidlene for en liten kommune som også på 2 millioner mennesker med over 4 millioner. Og så kommer dere til å redusere dere arbeidsplasser, så kommer dere til å snakke til oss om helsetjenester, for å bruke det for, i deres populistiske hverdag. Dette er ikke noen populistisk hverdag. Jo, det er populistisk BPA hverdag dere bruker. BPA er faktisk en lovfestet rett man har. Dette er en ikke-sak som dere bruker med riksmedia på slag. Det er det. Jeg er helt rystet. Jeg har vært å behandle Så det er sånn du behandler en mye av det. Hun har fått saken sin behandlet. Hvor du snakker om sitt der. Hun har fått sin sak behandlet. I administrasjon og av de faglige kompetente i denne kommunen. Kommer dere hit for å starte kommunevalgkampen? Det er det dere har hørt. Prøver å hjelpe. Dere prøver å reise rundt og være populister og prøver å få frem deres politikk, og dere vet at de her gjengen her, de følger etter dere. Det er det dere vet, og derfor kommer dere hit. Dere har ingen andre grunn til det. Jeg er også opptatt av enkeltmennesker, skjønner du? Jeg ligger i vår ryggmark og er opptatt av når folk blir urettferdig. Det er selvfølgelig vi også. Nei, men du er jo ikke... Du vil ikke engang snakke med en av dine egne. Jeg sier at du kunne ha kommet inn til meg når som helst, og Katti som helst på dagen. Det har jeg jo prøvd i 4 år. Nei, det har hun ikke. Hun har overhovedet ikke vært i kontakt med meg. Hun har fått vedtak og fått rett til å klage. Og så kommer dere hit opp med en ikke-sak og sier at hun ikke har fått utsatt klagesak. Det er definitivt en sak. Ja, da, når du sier at hun har ikke klaget, og så har jeg bedt om å få lov å utsette klagen, og der har administrasjonen din sagt nei, kan du gi av den beskjeden at hun får noe mulighet til å klage? Jeg tenker at dere kommer hit uten at jeg har... fått nå beskjed om det. Det er ingen som vet. Plutselig så får jeg en melding fra NRK i dag, deres riksmedia, som dere bruker for det er verdt for å fremme deres populistiske sak. Det er for å få ansiktet ditt på TV. Vær nå grei med meg. Vi er ikke så naive i hverdag at ikke vi tror det. Det er for å hjelpe. Nei, det er ikke for å hjelpe noen. Nei, det er for deres egen sak. Det er for deres egen sak. Og hun får en hjelp og skal hos oss. Og dere må ha tillit til at helsetjenesten og fylkeslegen gjør de riktige avgjørelsene. Hvis ikke, så får dere gå til fylkeslegen og snakke med fylkeslegen. Fylkeslegen har jo sendt brev til kommunen om at dere bør se på vedtaket på nytt å gjøre endringer. Det har ikke dere gjort. Ja, men jeg har ikke sendt saken. Jeg har ikke fått noe sak. Du får vel kommentere saken. Ja, men jeg sier at dere kommer med påstander her som ikke jeg har mulighet til å ta stilling til. Jeg har full tillit til at vår helsetjeneste gjør en solid og god jobb, og at folk får den behandling de har rett på. Men du sier at... Sylvi Listhaug, vi er i Vardø rådhus. Dere har akkurat møtt ordfører Robert Jensen. Hva er din reaksjon på at han ble så fly forbannet på dere, deg og dere? Jeg er ganske sjokkert over at han er så lite opptatt av å ta på alvor at en av hans egne innbyggere har fått et altfor dårlig tilbud. Vi ønsket rett og slett at hun skulle få muligheten til å snakke med noen her. Vi hadde jo først tenkt å møte rådmannen eller pleie- og omsorgssjefen som har vært mest inne i denne saken. Nå var det ordføreren som var her, og jeg har aldri opplevd maken. Ordføreren sier at dette er et skuespill fra dere. Dere har riksmedia på slep, og han er fly forbannet over at ikke dere gjør mer for å hjelpe Vardø-samfunnet. Hva synes du om retorikken hans? Jeg synes det er ytterst spesielt. For meg handler det om et enkeltmenneske som trenger å få løftet sin sak, som trenger mer hjelp i hverdagen for å få et verdig liv. Og jeg synes at han burde konsentrert seg om å sørge for det, i stedet for å skjelle ut oss. Han sier at Kristis sak er ivaretatt. Hva vil du si til det? Vi mener jo ikke det. Fylkeslegen mener ikke det. Hun selv mener definitivt ikke det. De som jeg jobber med, hun mener ikke det. Kjæresten mener ikke det. Så det tror jeg det er bare ordføreren og kommunen her som mener det.